Ja, da vil du ha den. God morgen! Jesus. God morgen! Det er første juledag! Yay! Jula er over, og det her er ikke en vlogg. Jula er ikke over. Nei, nei, men det her er ikke en vloggmest dag. Det her er bare en vanlig... Mamma, kom da! Vanlig dag. Hei da. God morgen! God morgen, god morgen. Så nå driver kjæresten og lager middag. Nei, det gjør han ikke. Han lager frokost. Ja. Klokka er 10:50. Vi har ikke lastet av vloggen enda, men jeg skal redigere den etter frokost. Ha en fin første juledag. Yes. Og før Guro drar etterpå, så må vi filme hva vi fikk til jul, for den skal ut i morgen. Og så skal jeg også filme en slags sånn intro-ting til den som videoen som skal ut i dag. Det er sant. Så... Og jeg skal dusje. Jeg kan ikke møte svigers sånn her, for å si det sånn. Nei. Så nå har Guro og Petter stelt i stand frokost. Det har vi. Ja. Første juledagsfrokosten er egentlig den beste frokosten. Synes jeg. Da får man liksom kald medisterpølser og kald ribbe. Og, ok, jeg spiser ikke kald ribbe da, men... Noe kaldt i hvert fall. Noe kaldt. Det blir det. Så det blir bra. Guro og Petter har dratt av gårde, for de skal nå ha sånn stort juleselskap sammen med familien hans. Så Guro skal møte en hel haug med mennesker du kan møte henne i dag. Vloggen driver og laster seg opp. Så den får dere se snart. Jeg må redigere ferdig videoen som skal ut i dag, og videoen til i morgen, som er da hva vi fikk til jul. Det tok lang tid å filme den, men det var fordi vi fikk så mye i går. Så da, og så ser vi på... Eller, vi har på den utrolige reisen på TV-en. Og jeg vet ikke helt hva det er for noe, men jeg får en sånn der rar følelse inni meg når jeg tenker på den filmen. Det er jo derfor jeg spurte meg, og han var så fæl. Han er ikke fæl nå, det er ikke noe der... Det er jo ikke noe sånn koselig film, liksom. Jeg har aldri likt det. Nei. Skal du ha glass? Ja, takk. Nei, jeg har aldri... Jeg vet ikke om vi kommer til å sitte og se ferdig den her, for tingen er at jeg var liten når jeg så den her første gangen. Jeg tror Ramona hadde den på VHS eller noe. Men det er bare et eller annet med filmen som gir meg en sånn rar og ekkel følelse. Det er ikke noe koselig. Nei, jeg vet ikke. Det er jo eventyrfilm, så det er veldig rart at ikke vi liker. Ja. Vi er veldig sånn på eventyrfilmer alle sammen, men akkurat den er ikke det. Nei, for det er mer enn én, er det ikke det? Nei, jo, men det er... Men det er ikke den samme? Nei, men nei. Det går ikke an å sammenligne det. Nei, ok. For det blir to forskjellige... To forskjellige filmer? Ja, på en måte så blir det det, altså. Jeg ja, ok. Jeg synes ikke det er det samme. Så i og med at det ikke er det samme, så spiller det der liksom ikke. Nei. Den tok ikke med seg... Det var ikke meningen. Hva da? Den sausen? Hæ? Og den pepperkakene? Nei, jeg tror vi skulle ha dem her. Mamma sitter og ser på et program om kongefamilien, så jeg gikk inn på rommet til Guro bare for å oppdatere vloggen litt. I dag har vi gjort svært lite. Mamma har ligget og sovet sånn til og fra på sofaen i hele dag. Jeg har brukt ufattelig lang tid på å redigere videoen som skal ut i dag. Altså i går når dere ser det her. Og... I dag, når dere ser det her, bake med mamma, den siste bake med mamma-videoen hadde Guro redigert, men jeg fant ikke det klippet, så jeg måtte redigere alt på nytt, så det tok veldig lang tid. Så redigerte jeg hva vi fikk til jul-videoen, og det har tatt lang tid, for den ble 19 minutter eller noe sånt nå. Så i dag har vært en sånn, egentlig bare sånn avslappet redigeringsdag, det er derfor dere ikke har... sett noe særlig, for det har virkelig ikke skjedd noe særlig heller. Så jeg håper det at morgendagen kan bli litt mer spennende for dere. For nå har vi liksom vært veldig flinke til å få til lange vlogger i Vlogmas, men nå føler jeg liksom det at vi går tilbake litt til hverdagen igjen, og da blir det ikke så mye som skjer, spesielt på en dag som det her, når vi egentlig bare slapper av hele dagen. Jeg har lest litt i den selfie-boka som jeg fikk av Kino Moi, og den er veldig interessant. Jeg er nesten ferdig med den, for jeg satt og leste ganske lenge i stad. Så den gleder jeg meg egentlig til å fortelle dere om. Jeg lurer på om jeg skal skrive et blogginnlegg om den, eller om jeg skal lage en video om den. Det har jeg ikke helt bestemt enda. Så hvis du har en mening om det, så kan du legge en kommentar. Hvorfor jeg kom inn på rommet til Guro var fordi at jeg har lyst til å lese den boka her. Guro har jo sett filmen, men det har ikke jeg. Så
da gjør det sikkert ikke noe at jeg låner den, for da tror jeg ikke hun skal lese den med det første. Hvordan har dagen vært, mamma? Meget sløv, og meget deilig, og helt, helt nydelig. Ja. Ikke noe mas, eller ikke mas, mas er sjelden vi da. Ja. Men det er jo noe med det at bare ta helt med ro. Har tatt livet helt med ro. Jeg har lest... Sett på TV og... Over halvparten av boka jeg fikk av Kino Moi. Såpass, ja. Japp. Den er faktisk veldig interessant. Ja, men så fint. Så det har jeg likt. Nå sitter vi og ser på Jurassic Park 1. Dette er reklame da. Men jeg har faktisk aldri sett Jurassic Park. Jeg har sett den siste. Jurassic World heter vel den? Den med Chris Pratt. Ja, ja, ja. Pratt. Nei, den er, det er jo fire, fem, tror du det? Jeg tror ikke det. Jeg tror den her er nummer fem. Og så er det fire da andre. Ja. Jeg har sett noe av den som jeg snakket om i sted, den, når de blir leid inn for å finne sønnen når foreldrene later som de er sammen, når de ikke er sammen, eller et eller annet. Ja, ja, ja. Der, da, det er, og det tror jeg er fire. Ja, eller tre. Det er Jurassic Park i vår da. Tydeligvis. Ja, ja, men de gjør jo det i jula, så sender de jo flere filmer og synes det er fint, ja. Det er helt greit. På tide å legge seg. Nå... Jeg merker at jeg er veldig trøtt. Mamma må gå og legge seg mens hun er trøtt, så ja. Hun våkner igjen fordi hun har sovet litt i dag, så... I dag har det vært sløvt. Deilig. Ja, men første juledag føler jeg at det skal være sånn sløv. Første juledag er det. Da fordi at liksom... du bygger opp juleforventningene, bygger, og så når alt er over, så bare buff. Ja. Men det er deilig da. Det er deilig å ha en sånn dag som liksom på en måte man kan slappe helt av. I morgen blir det en annen dag, da får vi handle litt mer. I morgen så må jeg blant annet dusje. Det har jeg unngått fint i dag. Ja. Men da, siden vi skal bort, så er det greit å se noenlunde ok ut. Jeg fikk kvise etter at jeg hadde på meg den ansiktsmaska. Ja, men det gjorde jeg også. Så den fungerte jo totalt motsatt av det han skulle, tror jeg. Den var kanskje litt sterk. Ja, altså, du blir jo veldig rød i ansiktet. Ja, så jeg tålte den ikke. Så... Jeg ble men ikke det. Men tingen er liksom, for jeg så at vi hadde fått en kommentar med en annen som ikke tålte det også. Mm. Og tingen er det at det betyr ikke at det er en dårlig ansiktsmaske, men sånn er det innimellom. Ja, men huden er jo forskjellig. Ja, og det er jo sånn som, det er jo et sånt sminke, eller sånn sminkefjerner hudproduktsgreier som heter Simple. Og det er jo ja, det får jo så mye skryt, og det er sikkert kjempebra. Ja, du tåler ikke det. Nei. Hvis jeg bruker den flytende eller make-up removeren til Simple, så svir det så sykt i øynene. Jeg visste ikke at jeg brukte bare servietter. Ja, jeg og Guro har en type servietter fra Simple som vi kan bruke, men alt det andre tåler vi ikke. Nei. Men det er bare det at ting, altså man reagerer forskjellig, for det betyr ikke at det er dårlig merke. Men nei, huden nei, er forskjellig og sånne ting, så man kommer til å... Det er akkurat som allergier, det. Ja. Yes, da er klokka av. Yes, det betyr at vi går og legger oss. Vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Natta! Natta! Sov godt!